Til tross for høylytte protester besluttet Lillestrøm å selge 25% av Åråsen eiendom for 9 millioner kroner. Hvis de ikke hadde gjort det, ville ikke klubben hatt penger til å betale ut lønninger i februar. Jeg er veldig glad for at det var et enstemmig årsmøte som til slutt ga sin tilslutning. Noen mener LSK nå selger arvesølvet, men klubben har muligheten til å kjøpe tilbake de 25% til samme pris hvis det skjer innen 5 år. Hva tenker du om de negative røstene på det møtet? Nei, jeg har veldig respekt for at folk har sterke følelser. Det har jeg selv, men det er viktig å se.